sammen, og velkommen til Pokémon-video. Dette her er fortsettelsen av Pokwalk med Joakim Sehn. Vi er faktisk inne på rådhuset. Her har jeg aldri vært, og det er veldig fint der inne, skal si på den måten. Nå skal vi snart bevege oss ut. Skal vi få hilse på han? Halla! Halla! Hvordan går det? Nå skal vi bevege på oss videre snart. Nei, det går veldig bra. Ja, hvor er vi rutene går nå da? Nå går ruta videre ut på Aker Brygge ja. Og til Sjuholmen. Så skal vi fortelle litt om kule ting på veien til Sjuholmen da, og spille litt Pokémon Go og ha det hyggelig. Hvordan har det vært hittil, synes du? Det har vært veldig bra hittil, har ikke det? Jeg synes det har vært kjempehyggelig, altså. Masse hyggelige mennesker og koselig tur egentlig. Det har det vært mye informasjon. Ja. Som ikke jeg har visst. Og det er jo det som er litt nytt da med denne Pokewalken er jo at vi lærer på veien også hva som vi faktisk, hvor vi går da. Ikke sant? Ja. Pokémon-verdenen er jo lagt opp på den ekte verdenen, om man kan si det på den måten. Ja. Men vi lærer kanskje ikke så mye om hva denne ekte verdenen består av historisk og kulturelt og sånn når vi spiller Pokémon Go. Ja, sant. Men på denne måten så lærer vi det også da. Så da får vi ta og gå litt mer for å ja, håpe på at jeg får noen Pokémon på veien da. Så vi klipper over til neste. Vi er inne på rådhusene, alle har vært inne på rådhusplassen. Her dukker opp en sel i 285 CP. Det er da mye, mye høyere enn det jeg har fått ute. Fikk en ekstremt dårlig kast da, så vi må kaste litt forsiktig her. Dere kjenner jo igjen denne her viewen her fra en av mine første Pokémon-videoer, så filmer jeg veldig mye sånn her. Vi får den på første forsøk på Optimus, det gjorde vi. Yay! Hvor mye XP får vi? Vi får hele 110, så det er jo helt innenfor, det er jo ikke det beste. Det er en Starview i nærheten her, det er litt forskjellige ting her. Jeg tenker at vi kan prøve å ta denne Starviewen her. Skal vi se, denne Starviewen er i hele 342, så det er jo ikke, skal vi si det, høyeste av det høyeste. Men vi fikk hvertfall en great kast, og det er positivt. Det er positivt, så ble jeg si. Klarer vi å få den? Yes, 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 yes. Dette her er deilig. Dette er jo bra. 160 XP, bedre XP enn sist gang. Vi tar og transferer den der, fordi vi trenger ikke den der, ikke sant? Spånet opp en Rhyhorn i 78 CP. Det er ikke høyeste av det høyeste, men det funker. Rhyhorn er kjekt å ha, det er greit å ha, så hvorfor ikke ta og fange den? Vi fikk på første forsøk, første kast. Det er ikke dårlig. Hvor mye XP får vi? Vi får 210. Imponerende. Det spånet opp en Venonat. Venonat i 279. La oss gjøre det slik. Nå bommer vi skikkelig her da. Det er ikke så veldig bra. Skal vi se om vi klarer å få den. En. Nei! Ok, da prøver vi en Berry. Vi bruker en... Ja, vi bruker bare en Berry, tenker jeg. Denne her, Venonaten her, er hissig som fy! Og den hopper som en kangaroo. Nei, nå må vi klare det. Sånn. Great cast. Klarer vi å få den da? En. To. Tre. Ja, endelig. Joho! Da har vi kommet oss ut, og det første som spawner opp er en Nidoran. Denne Nidoranen er i 279 CP. Vi kaster og treffer på første forsøk med en nice kast. Så det er en ganske bra start, synes jeg. Litt usikker hvordan fokusen er, men det er på vei greier. Vanskelig å se i alt det lyset her. Vi fikk den, så det er greit. Det er bra. 120 XP. Vi kan ta enkelt og ta og transfere denne her, fordi jeg har ikke bruk for en sånn Nidoran som er så lav. La oss prøve å følge med gjengen her, fordi gjengen går litt kjapt her da. Det skal være en sel, det skal være en Horsea, og det skal være en Pidgey, Sparrow er det kanskje. Jeg er litt usikker, men det skal være nærheten i hvert fall. Så, det blir spent å se hva man får på veien. Vi fikk jo Magikarp og Candy. Nok en gang på grunn av at jeg har Magikarp som en YouTube, sier jeg, som en pop-buddy. Det skal være også en kjeller i nærheten her. Horsea.
Vi får se hva vi finner på veien. Det veldig glatt der, så jeg må være litt forsiktig hvor jeg går. Hvis ikke så detter man, og så får man bom på stumpelumpen. Eller hvor man treffer da, det spørs. Men jeg regner med at jeg treffer først med rumpa der eller noe sånt. Da spawner opp en paras. Parasat? Nei, hva heter det? Paras var det. Paras er det som spawner opp nå i 146. Nice cast. Nice! Det er ganske bra det. Og skal vi se her da, om vi klarer å fange den også. Det hadde vært veldig gøy. Det gjorde vi. Og hvor mye ekstra fikk jeg? Oi, oi, det er ikke lenge til du klekker egget ditt. Nei. Det er ganske nærme. Du, vi kan få meg fanget den nå. Paras var jeg fanget akkurat nå. Ja. Det er skjeller også. Det er også en skjell i nærheten der. Men vi tar og transfer den her, fordi vi vil ikke ha den her. Der spånet opp en skjeller. Denne skjelleren er i hele 366. La oss kaste slik, og så dodge den. Noe som er ikke helt... Det er ville da, men vi klarer i hvert fall på andre forsøk, så det er ganske bra det, altså. Spørsmålet er om vi klarer å få den, det er noe annet. Og det gjorde vi. Og du fanget den jo også? Ja, den durer ikke. Den durer? Nei, den durer ikke sånn. Ja, den durer ikke? Men kanskje den har hengt opp da? Det virker sånn, det tar for lang tid. Må jeg gå ut og inn? Da må du dessverre gå ut og inn appen, ja. Ja, har du flaks, så kommer den inn igjen. Ettersom du allerede har fanget den. Eller, har du fanget den, så står den i bokdekket i lista. Håper virkelig. Ja, jeg regner med det, fordi det burde være at den er der i hvert fall. Denne nidranen her er litt høyere, 469. Det er fortsatt under 600, men vi er jo bak i brygge, og da skal man helst ta alt som tar. Vær obs på at det kommer til å bli litt sånn pipelyd i mikrofonene på grunn av at... Jeg tror jeg ikke fikk den siden skåna igjen. Ja, men da prøver vi igjen da. Pipelyd, det er litt sånn forstyrret i nærheten her da. Men vi fikk den, 160 XP. Vi kan ta vare på den her, fordi hvorfor ikke? Her spawner opp en Goldeen. Det er litt vanskelig å treffe på ting med touch-handsker, men det er litt touch-vanter, men det skal gå greit. Denne Goldeen her er i hele 631, så det er ganske innenfor. Vi bruker Berry, og så tenker jeg at vi kan like godt bare bruke en Great Ball, fordi jeg har ikke lyst til å sløse mine vanlige Pokeball, for jeg har bare 26 igjennom. Så da snurrer vi med en Great Ball. Gjør det. Og så treffer vi på første forsøk. Og så håper jeg på at vi klarer å fange den på også første forsøk. Noe vi sannsynligvis klarte, og det gjorde vi. Det er nice. Det liker jeg. 100 XP. Ikke helt XP-en jeg ville ha. Men denne Magic Cup-en her, den er jeg litt mer interessert i. 148 Magic Cup. Jeg vil helst ha 180, men hva gjør man ikke for candy? Fordi da kan vi ta og utvikle den til en Gyarados. Og denne Magikarpen hopper jeg dessverre ut. Vi får prøve igjen da. Snurre litt, kaster vi, treffer vi med en Great Cast. Og så får jeg håpe på at jeg får den nå da. Nå begynner de andre å gå, men det går greit, for vi fikk denne Magikarpen her. Og la oss gå videre. 106 XP. Veldig bra. Veldig bra. Spåne opp en sel også. En sel i hele 562. Oi, oi, oi. Bruker Berry på den her. Vi bruker også bare en Great Ball, fordi jeg har 110 Great Ball, eller 109 etter å ha brukt den her, så hvorfor ikke ta og bruke den? Og slik treffer den. Skal vi se om vi klarer å få den også. 1, 2, 3. Nei, så hopper den ut. Oi, oi, oi. Da er spørsmålet, hvor mye XP får vi? 110 XP fikk vi. Ok. Det er et hakk nærme til 29. Skal vi ta og gedre til pokestoppet her, fordi her er det noen som allerede har lagt ut en lure. La oss ta og gedre dette her. To pokeball, en berry og en revive fikk vi da. Det er jo en polybag som sikkert så i sted bak denne pokestoppet her.
jeg tenkte å bare, hvorfor ikke ta en polybag? Eller, ja, polybag var det. De er gått inn der. Denne polybagen her er i 438. Vi kaster og vi traff den faktisk. Det er, hadde jeg aldri trodd. Nå blir det litt mørkt der, så får vi skru opp litt lys, slik at dere ser meg litt bedre. Skal vi se, vi fikk den 100 XP. Jeg har lyst til å prøve å transfere alt som er under 500. Hvis du skal si på den måten. Men nå går vi i hvert fall inn i en sånn allé på Aker Brygge, som er nærme da gamle IMAX, hvis du husker hvor det var. Hva er det for noe? Det er en horsey. Nok en gang horsey. Funker. Innenfor. 357. Greit nok. Vi kaster. Og la oss håpe på at vi catcher på første forsøk, for det hadde vært kult. Det gjorde vi ikke, dessverre. Vi prøver igjen. Nå er Dolchan så klart dette kastet der, da. Nå driver appen og tuller litt der, så får vi håpe på at den ikke tuller for mye, og hva skal vi si, for lenge da, fordi da ellers må jeg da ta og resetter. Men det måtte jeg ikke, slapp heldigvis det. Great ball, ok. Heller det enn å sløse pokeball. Åh, hva var det jeg fått kast? Men jeg traff den. Hæ? Det er ganske bra det, altså. Jeg tenkte å ta og avslutte denne her episoden her for i dag, etter å ha fanget den her, fordi vi skal dele opp dette her i litt deler her. La oss ta og transfere denne her, hvis jeg først får trykket på den her. Så vet dere hvordan da pokewalk langs Aker Brygge med Joachim Sehn og mange, mange flere. Hvordan det ser ut. Jeg håper dere likte videoen. Hvis du gjorde det, ta og like videoen. Hashtag tomopstapleci. Kommenter nede i kommentarfeltet hvis det er det du lurer på. Eller så får du abonnere hvis du ikke har gjort det, fordi det setter jeg stor pris på. Så snakkes vi. Ha det bra. Boop.